han hadde ein underlig drøm. Og inntida drømmene mange. På våren 1066 ei fær vart førebunde. Makt la kongen Åre grådd og leid om bøm i landet. 195 skip til Orkneyjarlene sigla vest, og Thorfinnjarl sine sønner lest 100 flere langskip. Kom fram til Jorvik bud og Frystes lage gnudde. Jarlen murer tåre fall og Valkjofjarlen flydde. Harald har trøstet fram deg for Valkjofjarlen til deg svor, deg riddar av kongens bord, de møter ved strand for brua. Harald og Tosten neste dag, deg brynje lause gangen. Og langt der ute solen blengt i hjelm og brynjer mangen. Englands kongen visste ære, kjenner ting man har lisende klær. Man har her en råd vi lær deg i standa med stand for duka. Han deg på det råd at deg rett alle sammen